Vinn eller forsvinn, der de syv Bjerke-favorittene skal vurderes til tirsdagens omgang på Bjerke. Stian er med her i Nydalen. Anders er med på Teams. Stian, du kan få begynne. Du vurderer Iconic-favoritten i V75-1. Ja, rivende utvikling og har forbedret seg veldig og gått fine løp. Men jeg trykker rødt på Iconic som... Jeg garderer hesten opp en Coleman, liker jeg veldig godt en 7% som jeg føler går litt med håndbrekket på, selv om det ble seier sist. Det er liksom rett rundt hjørnet at den banker av går og går 15-2000 meter, så det er første dekkhest for meg. 8 Desdemona har veldig form og er for lite spilt. 11-25 Bekken like så. Det er 3 av dekkhestene til favoritten Iconic for min del. Ja, jeg må si meg veldig enig. Jeg er en grei favoritt i form av Iconic, men en Coleman ser ut som en veldig interessant og kapabel type som da innom går litt med bremsene på. 8 Desdemona gikk bra avsluttet, i hvert fall veldig bra, i årsdebuten sin. Og ja, det er disse to jeg setter nærmest favoritten som er for stor, som det står nå. Anders? Ja, nei, kjedelig nok så blir det blåkopi av det dere har sagt. To Iconic, en riktig favoritt, god fra start, kommer til å tete en riktig siste runde til Desdemona sist, en Coleman, en flott hest, så ikke så mye mer å legge til. Nei, da blar vi over til V75-2, og du kan heller vurdere Hasselinda i stallemannsløpet. Anders, det skiller lite på den og Holgefaksen nå. Det gjør det, men det er jo ikke så mye å bry seg om de prosentene som akkurat nå er omsatt for 100 000, men 6 Hasselinde synes det er riktig favoritt ut fra det hesten viste på Fergestad etter veldig lang pause sist. Sjølifrøkene vant til løpet foran Birk Vindvar, Hasselinde stod på bra der, 4 Horkfaksen i flott utvikling, tatt 3 strake seire, og det virkelig å være en del å gå på, synes også at 5 Valderappa bør regnes. Hun var ute mot gode hester sist på Bjerke, fullførte fint der, og så er det kapasitet i nummer 7 Bossmann hvis den har en bra dag. Nå har hun ikke fått opp i den siste starten, men har jo vist voldsom fart de gangene den har fungert som best. Ja, jeg synes det er et åpent løp, og jeg tror favoritten er den beste hesten i feltet. Feilfritt sist etter mye galopper tidligere. Jeg stoler liksom ikke på hverken Hasselinda eller Horkfaksen fullt ut, så jeg, ja, jeg tar på noen hester, kanskje alle sammen. Ja, enig, det skal jeg også betale for alle. Draga, 5 Valderappa som var veldig positiv sist, 7 Båtsmann som jeg mener kanskje er den beste kapasitetsmessig. Så 5-7 renker jeg opp, 6 Hasselinda, helt greit at hun er mye spilt. 4 Horgfaksen skal også være mye spilt, men jeg synes det er litt åpent. Gjelder at også i V75-2 Makita kommer til å bli mye betrodd i V75-3. Stian var tilbake som en vinner etter pause sist. Ja, og helt rå sluttspurt. Så jeg håper Gunnar Austevoll tar opp til å begynne med. Kjører i rygger. Det gjør ikke noe om det er langt frem midt i den siste svingen. Hun er helt enormt rask, så hun slår de til slutt. Jeg håper hun får lov å gå til nettopp det, til slutt. Ja, jeg må følge magefølelsen. Jeg trykker på den røde knappen. Makita er den klart beste eller raskeste hesten i feltet. Hun er fantastisk bra. Hun har bare gjort ett løp de siste to årene, men hun har vunnet 7 av de 9 siste hun har gått, og har vokst veldig som hest. Hun så at hun kunne legge av mye tidligere. Går hun i rygger, så vinner hun løpet, men hun har vist tidligere at hun kan ha en dårlig dag, og da står ikke Spang Ole langt tilbake for hun. Satt fast med krefter spart sist. Det samme kan sies som SKs Ariel. En Jærlaprinsen er en fin 4-åring som jeg er spent på etter pause, men jeg må si det er en god sjanse for favoritten. Ja, veldig bra sjanse for at 4 Makita vinner, men hun er veldig tung favoritt, så jeg trykker rødt det, i og med at det er såpass gode hester imot, og Makita må ha det litt grann servert. Faren er at hun får en god start og blir brukt litt for mye til å begynne med. Sitter hun sist i den siste svingen, så er hun i stand til å spide langt ned mot 12. Vanvittig fart i Makita, da tror jeg hun vinner, men blir litt feil på veien, så kan hun ryke, og på en såpass stor prosentsats som det hun får i morgen, så kommer jeg til å prøve å gå imot. Thai Harlem kan bli en ny stor favoritt i den 4. avdelingen. Anders, er det en banker for deg? Ja, det er en banker. Nummer 3, Thai Harlem, så såpass bra ut sist. Var med på mye, stakk unna, vant på en hel enkel måte mot såpass gode hester. Jeg synes faktisk at hesten går ned en klasse til dette løpet her, har et perfekt startspor. Tror heller ikke at det sprint er noe ulempe, så den tror jeg leder hele veien.
Ja, jeg følger på med den grønne knappen og spiller banker på Tai Harlem. Jeg likte inntrykket godt ja, med et løp i kroppen sist, og ja, jeg tror han kan sitte tidlig til et, og jeg tror også på en veldig god sjans. Ja, samme her. Jeg tror han har en bra sjans til å sitte tidlig i front. Jeg også tror at han har en veldig bra vinnemulighet, en ordentlig bra hest i klassen. Ja, et litt mer åpent løp skal vi se på i V75-5 i hvert fall, ifølge spillerne, som det står nå med nummer 2, Kroklikongen, som favoritt. Stian, hva sier du om det? At det er en favoritt som bør garderes, blant annet med 4 Arvre Oda, som har et veldig fint løp på papiret. Ja, jeg følger med på det resonemanget. Også 8 City Victor, som ja, var rapportert sist, fått en liten pause siden det, men det er jo hesten som kan mest i løpet, muligens 4-8, et lås for de frekke, men bak der så er det vi åpent. Jeg har et kjempeobjekt i løpet, nummer 5, Grudodin. Den har et veldig billig løp foran seg nå, knalltøft ute siste løpet som Fyri vant foran Vimodin på Bjerke, stod likt med de på 20 meter tillegg, var knalltøft ute nest sist på Bjerke, det løpet som Bjørkeloke vant foran Birk Vindvar og Gustav Øko, ble fjerde i det laget der, så den synes jeg er veldig spennende i og med at den går ned 2 klasser til dagens løp. Ja, spennende på det 5% med Grudodin, V75-6 Anders, og nummer 2, Carl Hohn, som ny store favoritt. Hva sier du om hesten til Hammerø? Gikk greit sist. Den burde vel vinne i det løpet, i og med at han fikk teten såpass billig, for han fikk lov til å dirigere. Det er mulig at det er litt billigere imot her, men samtidig så er det full distanse, så jeg er ikke helt sikker på det går. Det er en del spennende hester bak her. Nummer 1, Lamoss, fjorårets Darby femmer har fått et løp i kroppen etter pause. 6 Chocolate Box hvis han får spare speeden. 3 Gentle Tron er en bra S i den kassen. Han var jo favoritt etter pause i et ganske tøft V75-lag sist. Ny Orlando Star imponerte da han stakk unna Rivo på Forus sist. Kommer tilbake etter litt pause. 4 Tai Targaryen, den er bra. 8 Wishmaster i toppform, den er dårlig start på. 10 Apollo Creed har gjort 2 veldig gode løp for Per-Ole Midtfeldt, så jeg føler at det er mange hester som kan vinne V75-6. Ja, jeg slenger meg på med den røde knappen, og du er jo innom mange av de gode objektene i løpet. Anders 1, Lamoss, han er bra ut og spennende fra innerspor her. Hesten kan i hvert fall veldig mye i sine lyse stunder. Det samme gjelder 4 Tai Targaryen, 6 Chocolate Box sammen med 9 Orlando Star, tror jeg at jeg kommer meg gjennom på det. Ja, jeg er vel stort sett enig med objektene dere har ramset opp. Jeg skal gardere Kalun over denne distansen og synes hovedutfordreren og førstehesten min, det er 4 Tai Targaryen, som alt i alt er den beste hesten her, men han har slitt mye med forskjellige ting, men funker han 100, så tror jeg det fort vekk er vinneren. Spennende. I finalen av Stian med Falcon Eyes som favoritten har vært brant nå på slutten. Hvordan vurderer du oppgaven nå? Nei, oppgaven er veldig tøff, men det er en god hest som jeg tror har en bra vinnemulighet selv. Om han står i bakspor med såpass gode hester, så blir det uansett ikke noe gåsegang første biten, og hvis det skulle gjøre det, så tror jeg han er god nok til å gjøre jobben selv og vinne til slutt. Ja, jeg må bare si meg enig. Jeg har blitt riktig imponert av Falcon Eye de siste gangene, og det er ikke vanskelig å tyde på høytomt at dette er noe utenom det vanlige. Han står i et grunnlag som han duger veldig bra i, og ja, jeg må vise meg en svak prestasjon før jeg dekker han opp igjen, for det har sett bra ut, og jeg tror han vinner på ny. Ja, det som er litt interessant her er at de 2 siste gangene han har møtt Garth Vader og Supervinner, så har han vært siste i mål av de 3, men nå tror jeg at Falcon Eye er den beste hesten jeg har, men jeg er ikke helt sikker på at det går fra 11, selv om det er en fantastisk god S2. Garth Vader har vært ute i en lokalkjøring og vinner den, så den er sikkert godt forberedt. 3 Supervinner står endelig riktig til. 10 Glacius Richie, 7 Legend Act, 5 Trixon Fresel, nummer 1 oss er 6. valg etter løpet. Det er et herlig felt. Jeg tror 11 Falcon Eye er best, men jeg kommer til å gardere litt. Ja, veldig gode hester ser vi i V75-finalen. De 7 favorittene er i hvert fall vurdert herfra. Vi kan ta en titt på oversikten i sin helhet. Overvekt på Falcon Eye, helgrønt på Tai Harlem, og så trykker også Stian grønt på Makita i V75-3. Slik ser det ut herfra før V75-omgangen på Bjerke tirsdag. Vi ønsker lykke til med spillet som var relevert innen 19.00.